Dette veldig gode tidsbaner, Øyvind. Selv om det ikke ser ut som det går veldig fort og ståndig, så er han ekstremt effektiv i kjørestilen. Så er han oppe på kanten på cirka 14 sekunder, la oss prøve å huske det. Han er helt oppe der han vender cirka nå, er det fort, og så skal han ned igjen. På toppen på 22 sekunder. Ta det med ro, Øyvind. Han vet at det løper vindesikkert til spannen, men her kan det så absolutt tapes. Ja, 5 og 40 sekunder.
Helene Bråten, men det er allikevel helt ok å fortsette på. Ja, det er bra. Vi gir Helene Bråten en duell.
Høyre her da. Ja,
Øyvind Erland, en stykke bak Kevin Fossum, passert 30 sekunder der. Og det mer enn helt akseptabel tid ned på Erland. Ja, gjennom 45,5 sekunder helt i Åfjell. Tilbake. Bra kapten. Dette er kanskje det beste til det. 32, 33 år.